Hei, mitt navn er Karina Hultin Dahlmann, og jeg elsker juicing. Det er rett og slett den perfekte måten å få i seg mer frukt og grønnsaker, og da spesielt grønnsaker. Hvorfor ikke drikke det du ikke klarer å spise? Men det du trenger for å juice, det er rett og slett en juicemaskin, og da liker jeg å bruke en slow juicer. Min favorittmaskin er Witt by Kuvings C9600. Det er nemlig denne her, og jeg skal vise deg litt mer om hvordan den fungerer. Den er enkel å ta fra hverandre, den er enkel å sette sammen. Dette er det jeg kaller rett og slett stapperen, som hjelper oss å få råvaren ned i røret. Det som gjør denne her slow juicen så spesiell, og etter min mening absolutt den beste, er at han har et stort innmatningsrør. Det gjør at du slipper å skjære alle bitene så små, og du kan til og med ta hele epler i den. Så har man det jeg kaller selve juicehuset, eller egentlig trommelen. Her kommer pulpen ut, eller fruktkjøttet, grønnsakkjøttet, og der kommer juicen ut. Skal vise litt mer etterpå. Så har man kverna, og det er det som gjør en slow juicer så mye bedre enn en sentrifuge. For det den gjør, han roterer rundt og han tygger råvaren i stedet for å rive dem fra hverandre. Det gjør at du får mer næringsstoffer i juicen din, og ikke minst mer saft ut av dine råvarer. Så har man filteret, så har man den lille sorte her, som sviver rundt og blander juicen din. Med maskinen din får du også to redskaper til å rengjøre filteret med. Enkelt og greit, du kan bruke den grønne, så gjør vi bare slik. Eller så kan du også bruke børsten for å komme litt bedre ned i filteret. Så har vi selve juicekanna der juicen skal oppi. Og her har du beholderen til fruktkjøtter og grønnsaksrestene. Så skal vi sette den sammen. Det er ganske så enkelt, for her har du nemlig en rød prikk. Så rødt skal følge rødt. Så setter vi bare denne her ned på maskinen. Så setter vi filteret sammen med den svarte. Klikk, sier det, så er det en rød prikk her. Rødt mot rødt. Så hører vi bare et lite klikk, så er den på plass. Kvernehuset. Setter vi den ned, og så bare vrir den litt, til jeg også hører et lite klikk. Og så skal jeg sette lokket på. Husk, rødt mot rødt, så er det superenkelt. Klikk, sa det, og da var den klar til å bruke. Da skal vi lage en litt enkel juice, sånn at dere kan se hvor enkelt og fort det er. Hele epler, bare oppi med den, setter den på. Så bruker jeg stapperen til å bare trykke det litt ned, sånn at kverna får dratt det inn. Så bruker jeg en halv sitron, tar med skall og alt, mye av næringsstoffene sitter der. Vi må alltid ha litt ingefær med, oppi med den. Og så tar jeg et eple til. Skyver den ned. Og så må vi ha gulrøtter som er full av beta-karotene og også antioxidanter. Jeg vil slippe juicen ut. Oppi med hele gulrøtter, enkelt og greit, maskinen tar alt sammen. Og du hører han tygger råvaren godt. Lukter helt fantastisk. Mm. Så ser du også pulpen, eller avfallsstoffene som kommer ut, det er helt tørt. Og det vil si at saften fra frukt og grønt, det ligger her og ikke her. Så vi får mye mer saft når vi bruker en ordentlig slow juicer. Der ser det ut som det var klart. Åh, lukter så godt. Lukker vi igjen. Og faktisk har den en dripstop som virkelig fungerer. Litt isbiter opp i glasset. Det smaker alltid best når det er kaldt. Mm. Fristende. Godt, sunt og lekkert. Gleder meg til å smake. Mm, supergodt. Kjenner full energi allerede.